Hei, jeg heter Per Magnus Midtly og 25 år gammel. Jeg begynte å interessere meg for det overnaturlige og paranormale allerede som barn. Spøkelser, ufoer og generelt alt innenfor det overnaturlige. Helt siden jeg var liten så har jeg ville bevist for verden at det paranormale og overnaturlige faktisk finnes. Det stedet jeg har mest lyst til å reise, det må være Poveglia Island i Italia, og det er på grunn av historien som har skjedd der. Det har dødd så mange mennesker der, 160 000 mennesker. Mitt favorittutstyr, hvis jeg må velge noe, så tror jeg det kamera. Jeg synes det sjukt spennende å få noe fysisk på kamera, som vi kan vise fram til dere følgere. Og da også kanskje overbevise dere om at det faktisk noe mer mellom himmel og jord. Etter å ha tatt sikkert 50 bilder, så fikk jeg tatt dette her. Her kan det se som et lite dyr som på bakken med to øyne som lyser. Hvis vi zoomer inn her, så kan vi faktisk se konturen av et ansikt med to øyne, nese, munn. Jeg var med å starte gruppa sammen med Ina Emilie i 2018, og vi har holdt på helt siden da. Og vi har ingen planer om å gi oss enda.